Jeg liker liksom det der imaget å være litt sånn rocka, da. Jeg mener at å være komiker kan like, du kan liksom føle deg som Samsaya, liksom. Jeg har ikke noen bevisst forhold til image. Det var noen som spurte meg om, ja, Else, har du tenkt på det med kred? Altså, spørsmålstegn. Og det betydde jo at jeg kanskje ikke har tenkt på det, da. Jeg er jo superpynte-Berthe. Kranglet masse med Lina Kranz om at jeg ikke må gå så pyntete på scenen. Jeg driver med intens imagebygging. Sliten småbarnsmor har jeg jobba hardt med nå for å lage meg sånn. Ja, det tror jeg vinner veldig mye på. Ja, jeg merker at media er veldig opptatt av meg. Men image og sånne ting, selvfølgelig. Man er jo selvfølgelig bevisst på et eller annet image. Jeg tror jeg skulle vært Men jeg tror det er Når jeg tenker på deg, Ja. så tenker jeg på deg som veldig avslappet og lun i forhold til det. Ja. Men det er vel det. Det er òg. Ja, Jeg er er ikke det så ikke det? opptatt av det, rett og slett. Nei. Nei. Jeg tenker at jeg burde være mer opptatt av det. Jeg tror du er helt perfekt, ja. Image er noe sånn som musikere har image, mens komikere og sånn har på en måte en egen stil å levere vitsene sine og opptre på. Du er litt sånn svak og sånn. Sånn. Mens du er tøff og kul. Nei, nei, det er jeg ikke. Nei. Jeg er stotrete og litt sånn som deg. Ja. Du hadde jo faktisk du var inne på, Erlend var inne på å ha et image, da. Han hadde veldig kult langt hår og bart og var liksom veldig sånn. Det syns jeg var et tydelig bra image. Jeg drikker whisky. Steinar drikker strawberry daiquiri. Der er det jo en grei føring på image. Jeg er litt mer barka, litt mer sånn mann, føler jeg, enn Steinar. Du er litt mer forsiktig, du har litt lysere stemme. Du er liksom litt mer sånn ja feminin. Det er interessant at du spør, fordi jeg har snakket Jeg tok opp med deg og vår produsent her i P3 her om dagen at jeg føler at jeg ikke har noe image. Og det var litt fordi jeg så Slash. Og da tenkte jeg fader, Slash, han har liksom et image. Han har bra image der med solbrillene. Altså, er det den hatten? Og jeg føler jeg skjønner ikke hva jeg har. Altså, alle gutter har jo liksom skjegg og hår. Men jeg skulle så innmari ønske at jeg bare hadde en sånn et eller annet sånn en sånn strek eller et eller annet kult som var mitt image. Det er jo veldig mange som har lyst til å feste med kjendiser. Mm. Er det viktig for dere å ha sånn kjendisentourage rundt dere? Mm. Eller har dere det? Et kjendisentourage Jeg tenker ikke når du sier det, tenker jeg ikke at det er veldig viktig for min del. Jeg tenker ikke på en måte at det er det jeg går etter. Men det er gøyalt å møte kjendiser. Det er jo artig. Men det er jo ikke det viktige å være sammen med kjendiser. Hvem er det som er kjendis, da? Jeg vet ikke. Det er jo jævla kult å kunne gå på en kinopremiere og få sett den filmen først. Men akkurat det der rødløperbagen, den kan jeg fint klare meg for. Ja, de er heller ikke noe glad i den. Og som dame så må man så være så fin. Det syns jeg er så slitsomt. Ja. Som går med sånn høye hæler. Det er aldri gøy å gå på fest i veldig høye hæler. Og det er liksom prisen betalt for å være For det er ofte gøy fest. Mm. Men så må man liksom gjennom den der røde løper først. Skjærsilden. Altså, jeg veit dette kjendisentorasjet. Det er jo mange som er i et sånt entorasje. Mm. Jeg er ikke på toppen i kjendisvenngjengen. Jeg er en av de som prøver å komme inn i at jeg vil jo gjerne være venner med kjendiser. Men jeg er ikke kjendis. Men jeg vil gjerne ha autografer og liksom prate med sånn. For eksempel, en gang så fikk jeg en bolle av Aksel Hennie. Som hadde bakt sjøl. Det var veldig stas. Men da snakket jeg så mye om det i vennegjengen at jeg måtte få beskjed om at nå må du slappe av. Liksom. Det var en bolle. Bolle er bolle, liksom. Men jeg syns jo det er veldig artig. Så jeg klarer ikke helt å forholde meg til spørsmålet. Fordi jeg syns jo at det er artig å møte folk jeg har sett på TV-en. Jeg møtte jo Ramzian og Mona utafor Platekompaniet. Glemte at det var kjendiser. Tenkte følelig at man kjenner dem. Jeg var på Big Brother for 10 år siden. Hilste. Hyggelige folk. Det er veldig greit å ha kontakter i bransjen. Det er det jo at man kan ta en telefon til for eksempel Atle Antonsen. Ja, og vi har jo noen kontakter i forhold til Vi har jo fått med noen kjendiser i vår nye TV-serie. Ja, ikke sant. Så noe entourage må det jo være. Ja. Så det er selvfølgelig gøy når man er ute og liksom bare Halla, Atle! Så er det liksom Halla, fett. Ja, ja. Det er litt kult, det, da. Ja, det er hyggelig når Atle Antonsen kommer bort. For han gir sånne gode klemmer. Ja, sant. Sånne bjørneklemmer. Mm.